President, denne saken gjelder adgangen til å stemme utenfor valglokalet. Om det å stemme utenfor valglokalet, så har professor Smith, som da er spesialist på offentlig rett, sagt at dette bryter med prinsippet om hemmelige valg. Dette at man kan avgi sin stemme upåvirket av fysiske omgivelser. Dette at det ikke blir stemt i grupper, nærmest som ledd i en familiesammenkomst. Fordi det betyr jo at man flytter valghandlingen hjem eller til ukontrollerte omgivelser. Det vil si at OECDs prinsipper til valghandlingen om at man skal avgi stemmene alene, at det skal skje som en privat handling, og at stemmegivningen skal være ueksponert for andre. Disse prinsippene brytes hvis det er nærvær av en eneste annen person. Derfor så er det jo rett og slett konseptet eller ideen som er problematisk. Ikke om dette lar seg gjennomføre teknisk. Det har vi nok følelsen av skal kunne løse seg. Vi ordner jo våre bankforretninger veldig enkelt på den måten. Men man har altså ikke den kontrollen som ligger i at rett person avgir stemme. Det er derfor man også skal merke seg at selve prøveordningen, hvis man gjør den gjeldende for noen grupper, så vil allerede prøveordningen for de gruppene som da bryter prinsippet om hemmelig avstemning, i seg selv være, selv om det er i liten skala, et brudd på Norges internasjonale forpliktelser om å sikre alle borgere retten til hemmelig valg. Så allerede prøveordningen er i strid med prinsippet om frie, uavhengige valg, og bør av den grunn rett og slett ikke gjennomføres som prøveordning. Så er det selvfølgelig et tilleggspoeng at 90 millioner kan brukes alternativt, blant annet til å finansiere nye verdighetsgarantier eller andre gode formål som vi ellers diskuterer i denne salen. Jeg vil også legge vekt på en annen side som ikke har vært fremme så meget, men etter å ha tjenestegjort i svært mange valg som stemmestyreleder i en valgkrets i Oslo, så er det også en praktisk erfaring at det er en realitet at noen fremstiller seg på valgtinget i sterk ruspåvirkning, og da mottas stemmen med en påtegning av det. Og så blir det opp til det sentrale valgstyret å forkaste eller godkjenne disse stemmene. Det er ikke så mye i det at det er et stort antall, det er ikke så mye i det at det er viktig å avvise disse stemmene, men bare vissheten om at man skal møte frem, tror jeg gjør at folk også skjerper seg på en dag som er viktig for demokratiet, og at man også sikrer seg at folk er seg bevisst at dette er en viktig handling for dem selv og for det fellesskapet de er med i når de avlegger stemme. Så jeg har også merket meg at komiteens flertall egentlig heller ikke ser for seg at dette skal bli hovedregelen. Jeg merket meg også den presentasjonen som saksordfører ga av saken, og ikke minst representanten Syversen, som på dette punkt snakker langt bedre og gir uttrykk for langt bedre holdninger enn det programmet han da er bundet av, men det kan jo rettes opp ved senere anledninger. Men jeg tror nok vi kan oppsummere debatten så langt at dette aldri vil bli hovedregelen ved valg i Norge, og da er det like greit å stoppe prøveordningen. Til sist vil jeg si at de som tror at man gjennom sånne kosmetiske tiltak som dette skal få opp valgdeltagelsen, de bør tenke seg godt om. Man kan spørre seg hva er grunnen til lavere valgdeltagelse. Grunnen til det er jo nettopp at folk involverer seg mindre i politikk. Det skyldes andre og dypere liggende forhold enn akkurat hvilke tekniske ordninger man velger i forbindelse med det enkelte valg. Det kan ha noe med synet på politikere å gjøre, det kan også være at det ikke fremstår klare alternativer. Og det viktigste
vanlig politisk arbeid kan bidra til, det er å gjøre politikk mer engasjerende og til det man innenfor næringslivet kaller et høyinvolveringsprodukt, der det i dag er tegn til at folk ikke synes at det er så viktig. Og det er ikke noe man altså da kompenserer for gjennom fiffige tiltak som elektronisk hjemmestemming, eller flakslodd, eller andre ting av verre karakter, nemlig stemmeplikt, som også noen har vært inne på. Fordi det faktisk er slik at det å sitte hjemme også kan være en gjennomtenkt handling, og det å fremstille seg til valg, eller gå på valgtinget, det er fortsatt faktisk en viktig høytideliggjøring av valghandlingen som vi ikke bør gi slipp på.